annet som kanskje litt kjent, men jeg nevner det nå likevel, også fra skolemiljø, og si litt om hvordan skolegangen her nordpå har vært med dårlige erstatningslærere. Dette var i 6. klasse, de holdt enda på strømme med ABC. Læreren han tegnet stor A-en på tavla, spurte klassen hva det der var. Han var stille lenge. Ja, Elliot på bakerste benk, han rekta til slutt opp handen, og så sa han: «Jeg skal bannes på at det der er sparesen.»